Swedish reggaeton mafia. Du ser så nöjd ut. Jag är så jävla lej av själva mediateamet. Ja, ja. Det liksom är ingenting. Fy fan. Ja. Du har flyttet på den her? Ja, det lå på innsida, det lå der jeg skal oppvarme. Du har avtalt at du skal oppe en halvdel. Ja, og så gikk dere så tok dere min halvdel. Jeg satt opp skjegler der, så jeg gjorde det samme her. Nordland, da får du si bare. Den får ligge der. Jeg ser ikke fast det er Nordland i slus nå. To yngstemann leder oppvarminga her sånn, bruker bare 5 minutter, og så går vi rett inn i konkurranser etterpå. Hva er det som gikk der da? Håkon og Bråhl. Sett i gang. Nå er vi spent. Det var grus hos den dansen du kjørte i går kveld, Algo. Den dansen var det i går kveld. Yngst her. Eldst der. Alle på linje. Yngst her, eldst der. Renzo er 7. januar 2000. Er din eller du bursa? Han er 2000, 7. januar. Er din eller du bursa? Fysisk sted. Nei, fysisk sted. Hva er land? Hæ? Fysisk land. Toten den. Ja. I Norge er 99. Ja, ja. Du er... Jeg tror aldri å svare på noe seriøst. Mikkel, kom her! Nei, det er riktig. Dere skal alle holde hverandre i hendene, med ansiktet mot hverandre, så dere danner en ring. Ballen skal trikses over den røde linja, og så settes i mål. Når den skal score, så må den gå over linja. Den kan ikke trilles, den kan ikke sprette før linja, den må over. Dere kan velge om dere skyter med en gang dere har krysset rød, eller om dere trikser den helt bort i mål. Hvis den går i bakken da? Hvis den går i bakken, så må dere tilbake til start. Start på nytt. Og så en ting til, rett før dere begynner å diskutere. Man kan ikke låse ballen mellom beina. Man kan ikke løpe med ballen her sånn. Ballen skal være i bevegelse, den skal trikses. Dere trenger ikke å holde hendene når dere løper tilbake. Det er en dommer på hver... Skal vi hente flere boller? Nei, når du skårer noe så henter vi ikke okay, at vi klarer det her, eller? To minutter trikser Insta for noe. Nei, spenn seg for det. Det er bare du som trikser. Du kan ha skjønt. Vi bare holder i noe, så bare... Ikke løp. Gå rolig, så trikser. Hæ? Jeg kan ikke øve. Klar! Ferdig! Gå! Vi må bytte snabbt her, ja. Ett mål her! Ja, mamma! Ja, da! Tenk på alle! Jeg kan tenke på de midtene våre. Vi skal passe folk, da! Ja, da! Nei! Ny! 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 Nei! Åh! Kom da! Se hva du har på seg! 5 sekunder! Ja! 4! Ok, Tia! Ja! Ja! Tia samles her! Yngst med 2 mål! Yngst med 2 mål! Men de henter ikke ball? Ja, dere takler oss! Hva er det eldste, Ole? Det har vært der inne hver jævla gang. Det er riktig. 1-0 da, så er vi ferdig med det. Vi tør å spille da. Nei, det går ikke an. Ja, det er 4-4-2. Nei. Fuck! Er du for seriøse? Ja! En! Ok, du er høyt. Yes. Opp igjen. 2. Mikkel! 2. 3. 2 der. 9. Kom an, vi er fram! Ja! Yes! Jeg må jo leve. Det var 9. Det var 9. Det var 9. Det var 9. Hvis vi står i år, er godkjent selvfølgelig. Vamos! Hva faen? Da må jeg ta fisk. Nei, vi er ute. Ole, tell nå!
Altså når du vipper så blir du så høy. Ja, men det er perfekt. Hvor mange runder så? Hva? 10. Det er vel perfekt, eller hva mener du? Klar, ferdig, gå! 1. Ikke svare. 2. What the fuck? Nei. Hold i bakken, høy til kamera her, jo! 1. Det er jo faen meg enkelt. Hei! Nå må du opp! Du må vente til Per og Bokke. Jung, det er ingen stress. 10 sekunder igjen! Kjapp, kjapp, kjapp! Ja, bror. 8 nå. Jeg tror jeg kommer til å huske. 10! 9! 6! Kjære meg! 10! Les opp! Du mikser. 10! Jeg er ferdig. 10! 6 her! 10! 10! 9! 9! Hæ? Seier til Els. Jeg sa det, det her kan vi ikke mixe. 7 poeng til Els. 3 her i midten. For at det skal se bra. Gutter, hør etter! Vi skal ha litt passningsspill. Rolig, kontrollert, men litt i forhold til hvordan vi spiller. Den første, start lavere. Største, enkelt og greit. Utfordre, stopper utfordre. Spiller opp på wingback. En touch opp på spiss. Gjenlegging til det her, og så kommer inn her, her. Og ut på broren igjen. Samme valg rundt broren. Tilby oss taktskiftet her. Den øverste mann går dit. Den som har lagt den i støtte går dit. Ja da, Markus. Sett opp 2 mot 1. Yes. 2, ah. Ja. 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 Det går. Ja. 6 mot 6 med joker. Trang bane. Kibran, den brukes. Rekka, joker. Nei. Nå. Kom. Ja. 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 Ja, bare ti, bare ti. Her, kom! Neste! Vann med, vann med! Kjør, kjør, kjør! Yes, yes, yes! En tendens å komme imot. Det er bakrommet her. Pisset på 8-1. Greit. Aksepterer det. Du stikker. 2 touch på avsluttet. Må avslutte på 2 da. Ikke lov å forsvare seg der inne. Så du må håndtere det der med andre. Ellers er det her inne er det fritt spill. Og enkle regler. Skjønte vi den? Hvis han må over så får ikke vi gjøre det. Nei. Da skal du ha 2 touch på avsluttet. Du har jokere. Du kan score på begge lag. Ja, man fører også, da. Spillet er her inne. Spillet er her inne, så er det en angriper som kan gå inn i forsvarsjonen. Bare nesten litt. When they play here? Når vi har 2-2 igjen, så kan vi ikke drepe alle som står der. Da må vi flytte alle, så er det for at vi alltid har 2 touch når vi trenger. Ikke skyve, ikke skyve. Bra ball! Ok, bare stå, bare stopp. Ta den inn! God touch! Skyt opp! Ut. Ja. Kom igjen da! Faen! Vær opp, vær opp! Adi! Hopp! Prøv å spille oss de best mulige muligheter! Jeg får riktig vinkel, gutta! Kom igjen! Se meg gjennom! Kjipp!
Det är en mur, men den är ändå, jag ser att det finns där. Kör tekniken här. Jag ser att det finns där. Vad gjorde du igår? Styrke hverdag. Bam! Där har den. Kalmar.